Actually. Jag har skett fler av kåta jävla. Då står vi här. Ja, det er ikke klar som å finne. Nei, den turte jeg. Nei, herfra. Nei, ikke stopp, stopp på min. Ja, prøv herfra meg. Gå. Hva du mener? Du flyr da. Ja, men jeg flyr da. Hva da? Kjempe da! Så bli med oss i år, når vi får på karpfesken og bruddpøling ut på Falkstad.